heter Kristin. Dette er Tromsø, byen min. Jeg kom hit som så mange andre, som ung student, sulten på livet. Jeg ble forelsket i Tromsdalsting og i Isavskatedralen. Og for mange, mange år siden så gikk det opp for meg at det er rausheten som denne byen er bygd på. Det er forskjelligheten og de høylytte debattene og varmen mellom folk. Sånn vil jeg at det skal være i politikken også. Jeg var alene mamma i 8 år. Jeg vet hvor sårbar vi er når vi bekymrer oss for ungene våre og for fremtiden. Om pengene strekker til. Ungene våre fortjener å ha det godt. At de får barnehageplass uansett hva de på året de er født. Arbeiderpartiet skal tilsette 40 flere lærere i Tromsøskolen. Og vi skal la læreren være lærer. Vi må bygge flere boliger. Vi må bygge for de som trenger det i dag, og for de som trenger det om noen år. Sånn at fremtidens ungdom, som også er sulten på livet, kan komme til Tromsø og bosette seg her. Og kanskje forelske seg og få unger her i Tromsø, i verdens fineste by. Jeg tror Tromsø kan mye bedre. Og hvis du er enig med meg, så skal du stemme Arbeiderpartiet.